Det er jo alltid spennende på en storløpsdag om det kommer noen ekstra overraskelser. Hva har du å tilby av overraskelser til publikum? Jeg har en hyggelig overraskelse som kommer her. Kristin skal være med og være programleder og på seremoniplass på søndag. En herlig innslag og tilskudd til vår løpsdag. Og ikke minst kanskje god hjelp hvis det skulle bli noen utlandske vinnere. Hva mener du med det? Nei, det kan jo ha noe med språk å gjøre. Ja, jeg er ikke så god på fransk eller italiensk, nei, er ikke det. Kristin, hva tenker du om oppgaven og helgen? Nei, det er herlig å være tilbake. Jeg har ikke vært på Bjerke siden før pandemien, så jeg kjempefornøyd med å være her. Det blir en fantastisk dag. Tror du noen av utlendingene vil dukke opp på sin plass? Det ser vel ut som det kan bli ganske mange italienske seire, i hvert fall.